Da jeg så heldig å fått med meg Audun Bjerknes fra Link på Universitetet I Oslo. Velkommen, Audun. Takk for det, Magnus. Du jo utdannet videoprodusent, men jobber I akademia. Og vi har diskutert litt på forhånd før dette intervjuet, og vi kommer jo fra litt forskjellige verdener opprinnelig, selv om du på en måte har flyttet inn I min nå. Kan du fortelle litt om hvordan du går fram når du skal lage en historie som jeg da kaller dokumentarfilm, som kanskje ikke du velger å kalle dokumentarfilm? Mm. Da det jo, man må jo ha et mål med det man skal lage, og det må være, man tenker jo kanskje I utgangspunktet at dokumentarfilm noe helt fritt, og du skal bare følge med på det som skjer, men veldig mange av de kjente dokumentarfilmene I historien oppdragsfilmer, altså at en eller annen regissør eller produksjonsselskap har fått I oppdrag å lage informasjon om et veldig spesifikt formål, kanskje et oljeselskap eller noe sånt, når det gjelder for eksempel Robert Flaherty tilbake I historien. Og så det med noen kreative grep, og fordi man greier å bygge opp en historie som spennende, så blir dette til klassikere innen dokumentarfilmhistorien. Selv om det I utgangspunktet en litt sånn tørr og kjedelig oppdrag da, og mål man har hatt med å lage filmen. Så jeg trodde jo kanskje I utgangspunktet at man I stor grad liksom bare følte en person, og så ble historien til mens du gikk. Men hvis jeg forstår på deg, så ikke det det vanlige. Nei, altså, for å få de gode øyeblikkene, det klart det kan skje ved tilfelligheter og flaks, og det gjør det også når du henger på noen. Du får noen heldige øyeblikk, men for å være sikker på at du får det du trenger, så må du gjøre research, og det liksom, det å være I den samme type situasjonen på forhånd, og se hvordan det foregår før du der neste gang med kamera. Det å snakke med de personene som involvert, så at du vet hvordan de tenker, hvordan de har tenkt å gjøre ting, så at du kan være I forkant sånn, I planleggingen. Og det da å skrive ned alt dette I manusform, eller kall det dreiebok, hvor du da beskriver de bildene du vil ha, scene for scene, så at du har planlagt I hodet ditt hvordan dette her skal se ut. Og så kan det jo hende at når det skjer I virkeligheten, så skjer det på en annen måte enn det du har planlagt. Men da har du I hvert fall en plan på forhånd. Det gjennomgående. Så dette her med at bare gå ut og lage dokumentarfilm, det skjer sjelden, fordi at du må ofte ha økonomisk godkjennelse for å lage dette, som en relativ kostbar greie da. Ja, det jo nesten litt selvmotsigende, men der ute I bransjen så det definitivt sånn at du må ha finansiering for å ha råd til å sette et stort apparat I sving og over lang tid gjøre en eller annen dokumentarproduksjon. Og for å få den godkjenningen og de pengene så må du søke til filmfond og institutt og sånt, og de må ha et manus. De må ha en klar plan, solid utbygget, beskrevet plan og manus for prosjektet. Som du har skrevet før prosjektet har blitt I virkelighet, så det litt sånn, det høres litt rart ut når det gjelder dokumentar, men sånn det. Men nå jobber du på en av Norges største universiteter, men selv der må du kanskje ha en viss økonomisk godkjennelse før du går I gang med et prosjekt, eller? Ja, definitivt. Altså, det klart, det må jo, vi prøver jo, jeg jobber jo under den inspirasjonen at man kan gjøre, kan du si litt sånn informasjon, kunnskapsformidling, at du kan gjøre det til gode historier, og men I bånd, så jeg prøver jo å finne mulighetene for at en god kunnskapsformidling kan bli til en god historie. Men alle produksjoner jeg setter I gang med må jo ha et klart mål som bidrag inn I et kurs, et nettbasert kurs, et undervisningsopplegg, eller noe som relevant så klart for læring og undervisning ved universitetet. Nå studentene I dette kurset akkurat før de ser denne filmen, så har de sett en dokumentarfilm du har lagd om en doktorgradsstipendiat som skal avslutte studiene sine. Kan du fortelle oss litt om hva du tenkte når du lagde den? Ja, det var jo, vi fikk I oppdrag å informere om denne doktorgradskreeringen. Jeg visste nesten ikke hva det var, eller jeg visste ikke hva det var selv en gang. Men sånn, og ble jo litt sånn nysgjerrig på det selv, og det første jeg gjorde var å sette meg inn I hva det var, møtte opp der faktisk 2-3 ganger, for dette skjer 4 ganger I året, og filmingen ble utsatt ved et par anledninger, så jeg fikk mulighet til å gå der et par ganger og se hva som foregår I universitetets aula. Det der de får overrakt vitnemålet.
så tänkte jag, ja, det är ett väldigt viktigt ögonblick I denne stipendiatens liv. Så, men vad det som liksom gör att det är så viktigt det är att stipendiaten har jobbat I 4 år med att lage en doktorats arbete som jo blir presenterat I disputasen som sker någon månader för. Så da fant vi en god kandidat, en som var villig att fortelle om processen sin och erfaringene sine. Så tänkte vi måste starta med disputasen ett par månader tidigare. Det där det verkligen som sker. Där kommer følelsene fram, där liksom kommer lettelsen fram över att ha gjort detta harde arbete över många år. Och så kommer liksom payoffen när du kommer till ceremonien. Bara det bara fest och på något sätt där står ju inte på spill. Du bara får belöningen på något sätt och då liksom kan man skönja hur viktig den delen är för den kandidaten då när du har sett det harde arbetet alltså lite av det harde arbetet på förhand vi har varit till stede på disputasen på förhand då. Så har det måste bygga upp en historia för att få liksom ordentlig payoff I den kreeringsceremonin då. Vad var målet uppdraget du fick I förhållande till den här filmen? Ja, det var ju att lage en informationsfilm som gör det mer tydlig för vänner och kjente och familj och alla de som blir inviterat till kreeringsceremonin och gör det mer tydligt vad detta egentligen är och vad det betyder för kandidaten. Så var för att informera för att kunna skaffa egentligen få lite mer uppmärksamhet runt och få flera besökande till dessa ceremonierna. Husker du hur lång tid omtrent tog dig att så lage denna filmen? Ja, det går jo fort noen dager på research, som sagt, møte opp her og der og planlegge. Så ja, en dag eller to, tre egentlig, hvor vi på kreeringen gjorde et opptak, møtte Janne da, som hun heter, på jobben sin, for å snakke om forskningsarbeidet hennes, og så en dag for å møte opp på den der kreeringsseremonien hvor vi filmet den. Og så det jo all klippingen da, som fort tar en uke eller to, så det blir noen ukers arbeid med en sånn produksjon.